Da får vi se om jeg da greier å enten være veldig tåkete eller klar på det jeg skal snakke om. Jeg skal forsøke å oppsummere litt av det vi har hørt her i dag, men jeg skal også komme med en del nye betraktninger. Og det er kanskje ikke et spørsmål om ja eller nei til skyen. Noe av de vil kanskje overraske, men jeg skal kanskje utfordre oss selv som sikkerhetsfolk litt på denne konferansen til hvordan vi tenker i forhold til skyen. Vi kan egentlig starte her, for sikkerhetsfolk liker å ha kontroll. Og med konseptet skytjenester så mister vi en god del av den kontrollen. Og hvis vi går litt tilbake i tid, så kunne man da tenke seg dette bildet. Dette er jo, skulle nesten tro at jeg også jobbet i arkivverket, men eller, ja, det kommer. Men vi hører flere og flere historier nå fra mennesker som jobber med sikkerhet, og som blir kalt inn på både bakrommet og på styrerommet, og får klar beskjed om at vi skal i skyen, og du skal bidra. Avgjørelsen er på mange måter tatt. Det er altså ikke noe spørsmål om, men det er bare hvordan. Og dette utfordrer oss som sikkerhetsfolk betydelig, fordi, i hvert fall min påstand, mentaliteten vår er litt satt. Vi er jo, noen av oss er jo fortsatt skeptisk til fasttelefon, så vi sliter litt i den moderne hverdag. Vi liker av og til kanskje mer sånne rom. Vi kan telle, vi kan kontrollere, vi kan se, vi kan verifisere, vi kan gjøre en masse ting. Og hvis man går litt tilbake i tid, så var tanken rundt den type kontroll i form av informasjon, at hvis man ikke kunne verifisere hvem, at vi hadde kontroll over den, hvem som hadde sett den, og så videre, så var rett og slett faktum at vi antok at informasjonen var kompromittert i en eller annen form, altså at noen andre utenforstående hadde fått sett dette. Og så skulle man da gjøre skadevurderinger og så videre på konsekvensene av det. I dag så må vi altså leve med det faktum at massiv med mengder med informasjon er i realiteten satt på spissen ukontrollerbare. Og det kan være en ganske sterk ubehagsfølelse for oss som sikkerhetsfolk. Så hvis vi ser litt på det da. Det er ikke vanskelig å være enig i dette. Enorme muligheter i skyen, hilsen anonym IT-sjef. Jeg har brukt denne sliden noen år, og nå er de kanskje ikke anonyme lenger, eller når de prediker at det er enorme muligheter, og det er det. Det er økonomiske innsparinger, det er i hele tatt mulighet til å effektivisere og gjøre en rekke ting. Øke produktivitet, tilgjengelighet, og så videre. Men hvordan skal vi da ta i bruk dette her på en god måte? Fordi det er altså et argument at det også kan sies at det er enorme muligheter i tåka, for eksempel sagt av en anonym hacker. Rett og slett, vet vi hvem vi på mange måter inngir avtale med, hvem er det som har tilgang på informasjonen vår, hvor godt er den beskyttet, og så videre. Alle de tingene som vi daglig kanskje bekymrer oss om selv, må vi også ha et bevisst forhold til når vi eventuelt setter ut forvaltningen av en del av disse tjenestene. Men først og fremst, kanskje en overraskende ting fra oss. Hva er det største sikkerhetsargumentet for å ta i bruk skytjenester av dere? Nå snakker jeg om altså for. Hva tenker dere det? Vi hevder følgende. Det var ikke noe valg. Og det er kanskje ikke noe vi liker å hverken høre eller tenke. Men hvorfor sier jeg så det da? Vel, la oss ta et lite steg tilbake. Litt vekk fra virksomhetene, litt vekk fra organisasjoner og staten og samfunnet som øvrig. De aller fleste av oss som forbrukere, vi er allerede i skyen. Om vi vet det eller ikke, ubevisst eller bevisst, så bruker vi skytjenester. Noen av oss har kanskje mye kunnskap om det, og de aller fleste hevder jeg, og jeg kan egentlig inkludere meg selv også. Vi har kanskje ikke så mye kunnskap om dette overhovedet, men i skyen, det er vi. Vi ser en utfordring i form av at enkeltpersoner da tar i bruk skytjenester, uavhengig av om på mange måter ens arbeidsgiver eller organisasjon vet at man er der. Og et nylig godt eksempel på dette, som skal bli spennende å følge med hva konsekvensen er faktisk en sak som da har fått navnet e-postgate i USA, hvor man da har tatt i bruk private e-postkontor. Ja, nå utvider jeg skybegrepet ganske betydelig her, men hvor man har hatt betydelig informasjonsutveksling på privateide kontor. Altså en litt sånn overført betydning, bring your own device, i en annen sammenheng, men hvor hverken arbeidsgiver eller andre kontrollinstanser har fullt ut kontroll på denne informasjonen. Men hvorfor hevder jeg da at det største sikkerhetsargumentet for å være i skyen er at du ikke har noe valg? Jo, fordi man har flere undersøkelser, blant annet en i Danmark, som har tatt for seg
virksomheter som har hatt en klar policy, dette både offentlige og private virksomheter, som har hatt en klar policy om at man ikke skal bruke skytjenester, man skal ikke ha informasjonen sin I skyen. Så I den ene konkrete undersøkelsen så lot man da noen kjøre en vurdering og se hvor de hadde informasjonen sin. Og hva endte man opp med da? Jo, rett og slett, tallet 20 I snitt. 20 forskjellige skytjenester var I bruk allikevel I virksomheten. Takket være initiativrike ansatte som finner og ser at de mener at de har et behov for tilgjengelighet, produktive løsninger og så videre, så man tar I bruk alt fra Dropbox og hva det måtte være, og legger virksomhetens informasjon ut I skyen uten at virksomheten har kontroll. Så det altså sannsynlig at vi også har den samme utfordringen I dag, og vi lurer oss litt sånn selv hvis vi rett og slett går rundt og tror at ikke vi egentlig også I skyen som virksomheter. Og når jeg da påstår at et av de beste sikkerhetsargumentene for å ta, altså for å være ta I bruk skyen, å ta den I bruk, så det kort og godt at det bedre faktisk å ha kontroll over hva du holder på med, enn å lulle seg litt inn I en sånn rosa sky ved at vi ikke der. Men, det noen menn her allikevel da. Det jo da et spørsmål om, og dette det jo egne, har det vært egne ting på I andre fagspor I dag, verdivurdering. Fordi det ikke sånn at vi da prediker at all tenkelig informasjon skal ut I skyen, fordi det det mest produktive og beste og økonomiske og så videre. Vi prediker en særdeles sterk behov for å gjøre en verdivurdering av hva slags informasjon du kan leve med I skyen, og hva slags informasjon som overhovedet ikke skal være I skyen. For de av dere som lever innenfor sikkerhetslovens regime, så vil dere kanskje fort skjønne at det vil være en god del informasjon, det vi kan kalle gradert informasjon, hvor det vil være betydelig spørsmål hvor den skal lagres og være. Men så har vi også mye av det vi da kaller ugradert, eller på mange måter da generell informasjon, som kanskje kan leve med fint å være I skyen, tilgjengelig for på mange måter alt og alle, I hvert fall innenfor de kontrollmekanismene man måtte ha. Men vi må altså ha en skikkelig verdivurdering på dette her, og det noe vi på mange måter ser gjennom arbeidet vårt, at vi ikke gode nok til enda. Og det handler ikke bare om skyen, men at vi også som sikkerhetsmennesker har en tendens til å forsøke å sikre alt like mye hele tiden, altså en sånn 100% løsning. I stedet for å greie å identifisere 80% av informasjon som kanskje vi fullt ut kan leve med, og vi kunne egentlig fullt ut kan leve med offentliggjort gjort den selv også, der kan vi altså velge å kunne ta en høyere risiko. Vi kan leve med å ha den på ulike altså plattformer, løsninger eller hva det måtte være. Men så det identifikasjonen av de resterende 20, og så forstår man at det vil være variasjoner her I forhold til hvilke virksomheter vi snakker om. Men å identifisere de resterende 20 som overhovedet ikke skal altså utenfor, eller nødvendigvis være I en form som gjør at den alt for lett tilgjengelig, hvor vi alt kan stille det kritiske spørsmålet, trenger mine ansatte når de på ferie I Spania eller et eller annet sted I utlandet på død og liv ha tilgang til denne informasjonen når de der ute? Det altså viktig å gjøre denne verdivurderingen, og et poeng for oss det følgende. Verdivurdering noe dere I realiteten ikke kan sette ut. Det virksomhetene selv som må forstå sine egne verdier, for det de som også lever med skoen på, forstår hva som rundt dem, og så videre. Så dette ikke noe som du uten ukritisk skal sette ut til andre og gjøre en vurdering av. Men vi ser også at dette med verdivurdering en utfordring, fordi vi ikke flinke nok til å forstå helhetsbildet på vår egen verdi som vi besitter. Altså, vi møter alltid fra virksomheter og ledere som sier at jeg forvalter ingenting av verdi. Det I seg selv et ganske rart utsagn. Til at man I andre enden sier at her alt like verdi, så her må alt sikres like mye. Det hører heller også med til sjeldenheten at man fullt ut kan si. Det å finne den gyllene middelveien her. Men finnes det noen andre argumenter for å være I skyen og være der på en sikker måte? Og dette allerede nevnt av flere foredragsholdere. Vi mener at det et argument for mange virksomheter å ta I bruk skytjenester fordi det sannsynligvis vil gi de høyere profesjonalitet innenfor det sikkerhetsbehovet de har, enn hva de selv har kompetanse og ressurser til å gjøre selv. Her vil det sannsynligvis være store forskjeller på små, mellomstore bedrifter og så videre. Men å tro at en blomsterbutikk eller bakeren på hjørnet skulle besitte nødvendig kompetanse
til å ha altså fullt ut digital beskyttelse av alle sine verdier, hva nå enn de måtte være også, det kan vi også da diskutere, på den samme linje som andre norske store konsern og så videre skulle ha, det utopi. Og det da å velge profesjonelle løsninger, og går ikke jeg da inn på hvor de skal ligge eller være og hvem de så vil det være mye å hente på rett og slett informasjonsbeskyttelse. Men det likevel en viktig ting her, og det at man allikevel må ha bestillerkompetanse, så man må ha noe kunnskap om hva man gjør når man da gjør disse valgene. Men det finnes også selvsagt en del argumenter mot. Og her tror jeg også det litt av øye som ser, for vi har hørt egentlig litt forskjellig fra de ulike foredragsholderne, i hvert fall før meg. Men vi kan jo starte med det første. Leverandører av skytjenester blir et stort, feit mål, rett og slett. Det er honningkrukka, som mange vil altså, se en interesse i å gå løs på. Samtidig så må man også forvente av de aller fleste at disse leverandørene, i hvert fall så gjør jeg det, mulig at jeg litt naiv i forhold til det, at de faktisk forstår at sikkerhet, og det jo allerede nevnt av flere her, at sikkerhet en særdeles viktig kriterie for de, for rett og slett å overleve i bransjen. Kundene vi har det, de nødt til å ta det på alvor. Men samtidig så kan det godt hende at risikoen for at noe kan skje med informasjonen øker for bakeren ved å være i skyen hos en profesjonell. Ikke fordi at man selv et mål, men fordi at man selv har lagt informasjonen sitt hos noe som har blitt et større mål, som har helt andre kunder og som kan ha helt andre interesser fra en rekke aktører. Så jo da spørsmålet, hvordan det reelle nivået på sikkerhet hos leverandøren? Altså, det noe man bare sier, eller det faktisk en reell fokus på det? Og som andre har vært inne på meg før meg også, hvem har eierskapet til informasjonen når den lagres? Det finns jo ulike løsninger her, i form av også ulike syn på dette. Det finns skyløsninger i dag hvor man ser på informasjonen man velger å legge ut i skyen, som også har en viss grad av kommersiell verdi for skyleverandøren din, i form av et litt mer sånn big data-perspektiv på informasjonen. Hvem det som har tilgang på informasjon hos leverandøren? Det jo også noe vi har dekket ganske godt på dette sporet. Og vi selv har også tatt opp spørsmål i form av en del av de juridiske utfordringene vi har ved lagring i utlandet. Sikkerhetsloven også jo sånn som den har utformet og tolkes i dag. Til en viss grad en showstopper, hvor man da sier at sikkerhetsgradert informasjon ikke kan lagres utenfor Norges grenser. Men samtidig så må vi også ta innover oss som sikkerhetsfolk, at dagens lover ikke nødvendigvis de vi skal altså, stå og skyve foran oss for å få i gang gode og sikre og fornuftige og balanserte løsninger. For vi trenger også en effektivisering av en rekke ting av det gjør, og da jeg igjen tilbake til å faktisk gjøre reelle verdivurderinger på hva kan vi ha i skyen, og hva kan vi ikke ha i skyen. Hva slags rutiner har man avtalt ved hendelser? Får man for eksempel vite at man har hatt et data breach hos leverandøren? Vi snakker jo, for å si det rett ut, dessverre, nå skjer jeg kanskje all over en kam, men en bransje som velkjent for å snakke mye om sikkerhet, blir utsatt for sikkerhetshendelser, benekter at det har skjedd, i hvert fall for en lang periode, og så til slutt erkjenne at det har skjedd, forsøke å minimalisere både hendelsen og tapet, før man kanskje da virkelig må stå fram i lyset. Og noen ganger så virker det som at man nettopp bare repeterer hele sirkelen igjen, fordi man ikke fullt ut tar dette på alvor. Men hvor transparent leverandøren? Hvor stor mulighet har vi for å ettergå? Og igjen så dette noe som har vært adressert av flere. Men til tross for at man eventuelt har disse bekymringene, så betyr ikke dette at man kan overlate sikkerhetsarbeidet fullt og helt til en leverandør. Man sitter fortsatt igjen med en betydelig ansvar selv. Altså, dine tilganger, uansett hvordan de satt opp, kan fortsatt hackes. Altså, du vil fortsatt sitte og lese i klartekst på en skjerm på din informasjon. Og den kan altså noen skaffe seg tilgang på, bare ved andre metoder. Og du kan altså ikke slutte å tenke sikkerhet, selv om du har tatt i bruk en profesjonell leverandør fullt og helt. Og så har det da vært litt diskutert her nå om kryptering. Og vi har jo hørt dette her både i fellessesjonene, men også i skyssporet her. Vi veldig for kryptering. Hvis det er en ting som Snowden-bekreftelsen har lært oss, og vi kaller det bevisst bekreftelsene, fordi at man må forstå at det teknologisk mulig, så må man forstå at det eksisterer en politisk vilje til å bruke teknologien til sine formål, slik at dette burde egentlig ikke overraske, derfor så kaller vi det for avsløringene.
Men vi må ta inn over oss at vi har en betydelig utfordring I hvordan vi skal greie å beskytte blant annet transportetappen til informasjon. Og der vi dermed på en erkjennelse av at vi sannsynligvis aldri vil greie å beskytte transportetappene på en så god måte at vi ikke nødvendigvis nødt til å sikre at vi Altså, vi greier ikke å hindre at noen fanger opp informasjonen og informasjonsstrømmen, men vi kan gjøre det vanskeligere å lese den av på hva den faktisk inneholder. Og en av løsningene der selvsagt kryptering. Og så kan man argumentere fra den ene og den andre kanten om hva som riktig, men man kunne godt også tenkt seg argumentet på at biler en uting fordi det gjør mulig for en forbryter å komme raskere unna åstedet. Men vi har altså ikke tenkt å forby biler av den grunn, for å si det på den måten. Men det fire ting I forhold til kryptering som vi da prediker. Igjen, vi erkjenner fullt ut at det en betydelig utfordring med å implementere dette her riktig, og på en så god måte at det altså fungerer I hverdagen. Men vi kommer ikke bort ifra at kryptering viktig uansett. Men kryptering av data mellom bruker og datacenter. Kryptering av data mellom datacenter og datacenter I forhold til hvordan man da, hvor man da har lagret den informasjonen, og hvorvidt man dublerer den og så videre. Det kryptering av lagrede data, som altså I hvile på datacenteret. Og det også da ende-til-ende kryptering mellom brukerne av denne informasjonen, som da vi kommer altså inn på mobilitet og muligheten og fleksibiliteten for å drive, utveksling av informasjon mellom ulike brukere. Det har vært forsøk her på å definere hva skyen Jeg skal prøve meg på et kanskje litt mer sånn skråblikk på dette her. Og dette et kanskje mer humoristisk forsøk enn alvorlig, så dere får ta det for det det. Og jeg har stjert ideen fra en Albert Barron som I IBM. Men I stedet for skyen så skal vi snakke litt om pizza. Det det mange av oss som har sjans for. Så for å ta gjør det selv metoden, ja, jeg glemte også at tillit til dette her vesentlig I form av arbeid, og tillit har også vært et ord som har blitt nevnt flere ganger. Men, pizza dere. Hjemmelaget pizza. For å få til det så må du ha en rekke ting på plass. Du må ha pizzabunn, tomatsaus, paprika, skinke, dere kan nå velge selvsagt opp I deres eget hode hva dere selv synes best, men dere kommer ikke unna at dere trenger noen grunningredienser her. Dere må gjerne også nå få lov til å velge ut både mineralvann og erstatte det med øl og vin, eller hva det måtte være også, men lista står nå her. Hvis jeg skal lage denne her selv, ok, da må jeg altså skaffe meg en rekke ting for å lage den, og jeg har på mange måter nå ansvaret for hele kjeden for å få dette til, og servere den og sette den på bordet. Og så det opp til meg selv og andre som jeg da eventuelt serverer den til, og fortære og spise den, altså rett og slett bruke den. Men hvis vi nå hopper da over I skyverden, så kommer vi da på infrastruktur as a service, hvor jeg nå kan overføre dette med at jeg I realiteten da går på butikken, og jeg kjøper meg en Grandiosa, eller hva det måtte skal være. Og her har jeg altså til en viss grad et halvferdig preparat, som jeg likevel nødt til å behandle. Det at jeg selv nødt til å ha en om, jeg må ha strøm, jeg må ha serviettene, jeg må ha drikke, og så videre. Så jeg gjør en god del, men jeg har altså hjelp for pizzalagingen min av noen andre. Den altså, forstår meg riktig, den ikke 100% overførbar, men jeg håper dere skjønner poenget her allikevel. Det finnes en annen metode, og det rett og slett levert på døra. Og det eneste jeg I realiteten da trenger servietter og drikke, og eventuelt da, dere må gjerne føye på bestikk og sånn nå, hvis dere litt mer dannet, men det får være opp til dere selv. Men her kommer altså platform as a service inn, og helt til slutt så kan vi altså velge å gå på butikken, og ikke gå på butikken, men gå på restauranten og få det fullt servert, og det eneste vi trenger å gjøre å åpne munnen. Men selv om dere bare åpner munnen, så må dere altså tenke litt grann, safety blir jo dette da, at dere må passe på at den ikke for varm, og så videre, at dere ikke søler, og dere må være likevel litt grann bevisst. Så hvis vi gjør en liten greie her, så vil man altså overføre mer og mer av risikoen, og til en viss grad sikkerhetsarbeidet, dess høyere man kommer opp på den skalaen, dess mer og mer du setter bort. Men du kommer ikke bort fra allikevel at du nødt til å adressere en del av sikkerhetsutfordringene selv. Så I en overført betydning så kan man også si dette, det jo litt av det jeg da har sagt. Det en del informasjon som kanskje ikke skal I skyen, det handler om å identifisere den. Det å ha et bevisst forhold til hvilken leverandør du har tenkt å bruke, hva den I stand til å levere, hva du må tenke på selv. Og helt avslutningsvis, så det en annen tanke her også. Vi snakker Internet of Things. En rekke ting som nå kobles opp.
Og vi som sikkerhetsfolk, vi liker jo sånne ting, I hvert fall vi liker det ikke, vi jo veldig redde for disse tingene, men vi har en tendens til å overfokusere på hva da skjer på kjøkkenet mitt når jeg har et hackbart kjøleskap. Det skummelt. Det markedsføres som smart, men det kanskje skummelt for mange av oss. Men i et skytjenesteperspektiv, så tror jeg ikke vi kanskje skal være mest bekymret for at noen har tenkt seg å forsøke å hacke ditt kjøleskap, når det enkleste egentlig å tenke på at det kjøleskapet sender fra seg informasjon, som går ut i skyen, lagres et sted, hvor noen fullt ut da interesserer seg for 125 000 kjøleskap og informasjonen som ligger der, for å se på hva den eventuelt kan brukes til. Vi må leve med risiko, folkens. Men jeg tror vi også må erkjenne at vi må se fremover og kanskje oppover i skyen, og så det å finne den riktige balansegangen på det. Takk for oppmerksomheten.